Hashem har skrevet flere bøker, blant annet Mammas vik og Alvdal-trilogien, og ikke minst Den mørke hemmeligheten i Tysfjord. I høst er hun ute med en ny bok fra Tysfjord, som handler om moren til hovedpersonen i den forrige boken. Og den heter Lena fra Tysfjord. Ta godt imot Anne-Britt Hashem. Ja, dette i Den mørke hemmeligheten i Tysfjord, så handlet det jo om datteren Liv. Og hva har du nå? Altså, nå har du på en måte kronologisk gått den andre veien. Nå handler det om moren og bakgrunnen for tragedien eller overgrepene. Fortell litt om boken og om hele. Det er kanskje noen som fortsatt ikke husker hva som skjedde. Altså, det begynte jo med Den mørke hemmeligheten i Tysfjord. Og starten for meg på det var at jeg fikk flere henvendelser fra Tysfjord etter 2016. Etter en avisartikkel i VG som startet på en måte Tysfjord-saken. Fortell bittelite grann hva Tysfjord-saken er for de som har glemt det. Det kan jeg gjøre. Altså, det startet med en avisartikkel i VG. Det var fire journalister. De brukte 2 år på den artikkelen. For det var så vanskelig å komme inn i miljøet. Det var vanskelig å, altså de tok 2 år. Den artikkelen fikk de i ettertid, jeg tror det var i 2018, så fikk de Fritt ordprisen for den. Det var veldig fortjent. Jeg har jo skrevet en bok tidligere om overgrep, Mammas vik. Og har siden da fått mye henvendelser, senest i dag, får det hele tiden. Jeg synes jo det er ganske trist å erfare at det er så mange som bærer på så tunge hemmeligheter. Men jeg hadde ikke planlagt å skrive en bok til om overgrep. Etter 2016 så fikk jeg henvendelser også fra Tysfjord. Det var nytt. Ja, noen få henvendelser. Og på et tidspunkt så skjønte jeg, eller tenkte jeg, at det var så spesielt. Det er det lulesamiske miljøet, altså primært 70% av offrene tilhører det lulesamiske miljøet. 30% er norske. Alt var så på en måte spesielt, det er minoritet. Du kunne ikke, ikke sammenlignbart med det jeg har skrevet tidligere. De fortjente en egen bok. Og en del research og så videre, så ender det med at jeg skriver historien til Liv. Som, og det ble den mørke hemmeligheten. Som var et av offrene. Hun er et av offrene. Det ble avdekket 151 offre i Tysfjord, i kjølvann av den, eller i etterkant av 2016. Det ble satt i gang en stor etterforskning, og det er avdekket 151 offre. Jeg vet at noen av de som har kontaktet meg ikke har vært i kontakt med politiet. Det er sannsynlig mørketall. Det endte da i boken Til Liv, Den mørke hemmeligheten i Tysfjord. Og grunnen til det er viktig med det enkle, det lille bildet, at du får enkeltpersonens historie. Fordi i avisene, så når det blir liksom tall som 151, så blir det litt sånn abstrakt og fjernt. Det blir for stort. Ja, det gjør det. Boken til Liv er veldig sterk. Den er veldig, altså nær, du kommer veldig nær inn på henne. Jeg er jo på hennes stemme i den boken. Og når man har lest den, da kan man gå på en måte inn og så tenke at du kan gange den historien med 151. Og så forstår man egentlig hvilken enorm tragedie det er. Og så må vi da tilbake til... Ja, og så var jeg ferdig med boken, men det er mange spørsmål. Og jeg var jo oppe i Tysfjord flere ganger. Ble kjent med mange fine mennesker der oppe. Var også ute i fjorden der, og hvor de har levd i mange år.
Og det var noe med historien. Altså, jeg var ikke ferdig. Jeg kjente det så veldig sterkt. Og da var det det tok form at jeg ønsker å prøve å finne noen svar på hvordan dette kan skje. Og da var det å gå tilbake i tid. Dette her er ikke en bok som beskriver seksuelle overgrep. Det har jeg på en måte gjort nå. Dette her er... og det var avgjørende for meg at det var mammaen til Liv. Jeg ville ha den røde tråden. Og det var å gå tilbake i tid. Ja, og det du ønsker, altså du... Det har skjedd noe helt forferdelig, mm. og så går du tilbake for å finne både en strukturell og en mer eller mindre personlig forklaring. Så du har jo, du bruker to fortellerstemmer, ja. Ikke sant? Fordi det store bildet og det lille bildet, og det tenker jeg, det var vanskelig. Mm. Den balansen har vært vanskelig. Men det lille bildet her, det er mammaen. Fordi at hun sviktet datteren sin. Altså totalt. Og det er jo ikke til å forstå hvordan kunne det skje. Men jeg må også si det er relevant, selv om dette er i en ekstrem grad, så er det per i dag, i 2020, så er det faktisk sånn at jeg skal være, altså majoriteten av norske kvinner, gifte, de... svikte barna sine når det er omsorgssvikt, hvis det er far som begår, hvor man snur ryggen til. Mm. Sånn at men, det er veldig... Vi skal litt mer konkret inn på, fordi det du gjør er to ting. Du går tilbake også til 1700-1800-tallet og forteller om det lulesamiske miljøet og hele befolkningen i Tysfjord. Så tar vi litt det, og så går vi litt på Lena og den tragiske... historien hennes også. Mm. Men fortell litt om bakgrunnen. Altså, hva slags miljø har det vært i Tysfjord? Altså, dette her er jo... Dette miljøet er fjordfolket. Mm. De har bodd, eller bor, fortsatt bor det noen inne i fjorden. De etablerte seg der på 1700-tallet, sånn røffelig. Kom over fjellet fra Sverige. Og slo seg ned der. Og så har det sin historie med dårlige tider og reindrift og så videre og så videre. De slo seg ned der. Karri. men altså, de var selvberget. Ja, og så kom Læstadianus. Hva heter du? Ja, de er, altså dette med læstadianismen. Ja, mm. At fattigdom er en dyd på en måte. Det er en del av, de har også satt sitt... sterke preg på hele dette samfunnet? Altså, de har en veldig, det har vært en veldig mistillit til storsamfunnet. Det kommer veldig tydelig fram når man leser denne boken. Så forstår man hvorfor. Det handler, jeg skal komme tilbake til Læstadius, men det handler om fornorskningspolitikken. Det som jeg har erfart, det er at dette har ikke vi lært om. Vi har lært om, altså fornorskningspolitikken er i stor grad at barn lærer norsk. Men samene fikk ikke lov til å være samer, de skulle nei, ja, fornorskes. Nei, det er... Altså, jeg var flau og skamfull fordi jeg ikke visste, og jeg begynte selv å undersøke rundt meg. Er det bare jeg? Altså, skulka jeg skolen den dagen vi lærte om samene skjebne, liksom? Men nå har jeg vært på bokturné, også oppe i nord. Og da er det faktisk sånn at mye av historien er unndratt også folk oppe i nord. Og det du sier, det er noen grusomme fortellinger du har om, altså det på 1920-tallet, eller når det var, hvor de da... Det var raseforskning, hvor de da skulle bevise nettopp mindreverdigheten til samer og så videre, sånn at de raserte kirkegårder for å grave opp graver, for å måle skaller, ikke sant? Det er på det nivået. Ikke bare det. Det gjorde de. Det reiste jo antropologer opp til Tysfjord for å utføre skallemåling. Ikke bare det, men hele kroppen.
Og dette var i for å, altså man skulle man dokumentere samenes underlegenhet. Dette var jo førkrigstiden, og vi vet jo hvordan det gikk for andre minoriteter på den tiden. De ble lokket med gaver, men det står også da skrevet i rapporter at ofte måtte man ty til vold. Og det var jo da bumenn, altså disse norske bønder, som da mer enn gjerne bidro til å holde, fysisk holde dem nede mens man utførte måling. Og så var man og gravde opp graver. Det er helt riktig. Og samene har en veldig sånn fin, føler jeg, tilnærming til sine forfedre og formødre. Den sorgen er like sterk i dag. Fordi som, altså, om det er tippoldermor, tipptippoldermor, sorgen de bærer er like sterk i dag. Men vi skal til, litt til Lena, fordi Lena vokser altså opp i dette og bærer veldig sånn historisk preg av disse tingene. Og det som er underlig i, som hun blir rammet av, og familien blir rammet av, er tuberkulose. Selv om vi snakker i den, vi nærmer oss 1960, i hele Norge er tuberkulose nærmest utryddet ved hjelp av vaksine. Men disse er ikke vaksinert. Lena er ikke vaksinert, så hun får tuberkulose. Altså, det var veldig sånn... jeg ble veldig oppslukt av å gjøre research. For jeg lærte utrolig mye. Det jeg fant ut er at BCG-vaksinen den var tilgjengelig andre halvdel av 1920-tallet. I 1947, to år etter krigen, så ble den puttet inn i det norske vaksinasjonsprogrammet, altså skolebarna. 1950, da var tuberkulose praktisk talt utryddet i Norge. Lena fikk tuberkulose i, jeg tror det var 1962. Og hun var ikke alene. Der ute i det som jeg kaller bygda, det var barna de gikk verst utover. Det var masse tuberkulose. Hun har i hvert fall tre søsken som døde av det. Lena gikk på skole. Altså, samiske barn kom på skolen og hadde samisk språk. Det var det de hadde. Det var det de brukte hjemme. På skolen så var det forbudt å snakke samisk. De skulle snakke norsk. Det var norske skolebøker. Veldig mange ble skoletapere. Og det var helt greit, fordi de skulle uansett ikke bli til noe. Det var holdningen de møtte. Hun gikk vel i tredje klasse da hun ble syk og sendt på et sanatorium langt hjemmefra. Og med foreldre som da selvfølgelig har barn og er fattige. Og altså hun så jo knapt familien sin på tre og et halvt, eller mer enn tre år. Men hun var ikke alene. Det var mange av disse barna som var der. Men det er jo veldig underlig at liksom hele Norge har jeg kvittet, men ikke dette. Jeg vet ikke hvorfor. Det har jeg ikke klart å finne svar på. Men vi må litt videre, for vi har noen få minutter igjen. Og det som er så tragisk, du setter, man forstår Lenas bakgrunn, hele miljøet rundt det og noen grunner. Og så er det jo sånn at hun treffer en mann som har vært ute på sjøen og er litt, sånn, litt tøffere enn de andre for henne. Og hun tror på kjærligheten. Og så går det relativt fort ille i det forholdet. Og det er jo det som skaper det usunne klimaet som da Liv i den forrige boken vokste opp i etter hvert. Ja. Hvordan kunne dette skje, og hva er det liksom, hva har du tenkt rundt dette? Altså, jeg kan, sånn, Liv sa da hun leste boken til sin mamma, så gråt hun, og så sa hun, nå forstår jeg hvorfor det ble som det ble. Nå falt de siste brikkene på plass i livet mitt. Og de to er forsonet i dag.
veldig, veldig ja, sterkt å oppleve det. Men Lena, da hun kom tilbake, så skulle hun begynne på ungdomsskolen. Og da hadde hun glemt det samiske språket. Jo, men språket. Vi dekker ikke det nå, dessverre. For jeg var allerede kommet til... Nei, jeg har lyst til å snakke om sånn. Ja, vi kan holde på en kveld, men da får vi ta sånn Lahlum-maraton. Ja. Men det her nå, så er det sånn, hun treffer en mann. Mm. Det er egentlig lykkelig, som de fleste forhold med en gang. Og så blir det et alkoholisert voldsdrama, egentlig. Og så... kommer hun seg ikke ut av det. Og det rare, som hvis man ikke er inne i sånn, så lurer man jo på hvordan kan det skje, og hvorfor når hun begynner å merke hun blir utsatt for vold mer og mer. Hun skjønner kanskje bare delvis at også barna i hvert fall har det veldig vondt. Og så blir hun i det i en fryktelig lang tid. Hun har vært mye redd. Fryktelig redd. Veldig redd. Og bare der hvor de levde, så tar de med hurtigbåt nesten en time inn i fjorden. Det er ikke noe politi, det er ikke noe noen ting. Du er prisgitt. Og uten at jeg kan svare for hva var hans problem, så tror jeg, altså utifra det jeg har erfart der med historien, at han har vært utsatt for ting som et lite barn under annen, eller altså etter, ja. Sånn at dette her er skadet mennesker, og det blir veldig, det går veldig galt. Det går ordentlig galt. Og da lurer jeg på, ja, det er veldig sterkt og veldig interessant, fordi du får jo på en måte empati med disse menneskene, samtidig som du lurer på hvordan er det mulig at man ikke kommer ut av det. Og så tenker jeg da, hvis vi avslutningsvis kan se, du har nå skrevet flere, du skrev om Alvdal-saken, ikke sant, i den trilogien din, og nå har du skrevet, altså, hvordan er det for deg å skrive om disse helt forferdelige tingene? Jeg tror faktisk det går... lettere for meg kanskje å skrive enn for de som leser. Fordi at når jeg skriver og den kontakten jeg har, så er det alltid en god tone, og tro det eller ei, men det hjelper alltid med litt humor. Og jeg er en veldig sånn sta person. Jeg har vært mye brukt på Statens Barnehus i sånne midlertidige verge, avhør av barn og unge som har vært utsatt for eller vitne til vold og eller seksuelle overgrep. Og jeg synes det er utrolig fint at jeg kan skrive noe om dette her som man kanskje kan lære noe av, ta noe lærdom av. Ja, så målet ditt er at vi får belyst viktige saker og kan lære noe og gå videre, liksom. Ja. Tusen takk. En fantastisk viktig bok, Anne-Britt Harsheim. Tusen takk. Tusen takk.